Sist det var nedstengning, så startet vi jo med disse matprogrammene. Og nå har jo fader i meg like før det stenger igjen, så da får vi jo bare fortsette med det. Vi har rett og slett fått en oppfordring i dag, og det har vi veldig lyst til å følge, for det er elever ved MDD i Sandefjord. De har lurt om ikke vi kan lage noe meksikansk. Og det er jo ikke noe som passer bedre i den tiden her enn med noe som varmer, eller svir, noe sterkt. Det er jo, vi har tenkt oss til Mexico faktisk. Nå er jo fredag en sånn taco-dag da, så, men vi har tenkt å ta det litt videre og se at det går an å lage noe meksikansk ifra bomma. Så følg med. Vi tar oss en liten forvarbær, som vi sier. Når man skal lage taco, ja, enten kjøttdeig, eller med fisk, eller med vegetar, så er det vanlig å bruke taco-kryddermix av et eller annet slag. Så i dag så skal vi drite i den posen her sånn, lager vi vår egen. Ja, og her har vi jo da, ikke sant, chilipulver fra egne chili, som vi har da mekket. Har jeg da oppi den her puttet både litt spisskummin, paprika, røkt paprika, koriander, hvitløk, salt og pepper og sånn. Så det har jeg gjort på forhånd. Så skal jeg ta og så liksom blande dette sammen. Og så har vi laget vårt eget taco-krydder. Da har jeg laget en tomatsalsa. Og så er vi i gang med guacamole. Og hovedingrediensen i guacamole er avokado. Når man da skal kjøpe avokado, så er det liksom et par ting som man kan da dra litt nytte av. Det er sånn, er den moden, eller er den ikke moden? Og man kan jo klemme litt på, og det er veldig mange som klemmer litt på, og så blir avokadoen litt sånn stygg. Et godt tips er faktisk å se den her. Den lille dutten der, som har vært stilken. Og så åpner man på å se som at her er det liksom, den er liksom litt brunlig. Det er et godt tegn på at avokadoen faktisk er ferdig. Og så når man da skal liksom, hvordan skal jeg få opp dette her da? Jo, du tar en kniv, veldig forsiktig, og så skjærer du rundt hele. For det er en stor. Og så vrir du litt sånn. En stor stein inni. Ta-ta. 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 Så er det veldig mange som gjør feil her sånn, og hvor det går skikkelig gærent. Så her må man være veldig forsiktig. Men altså et bittelite kakk på den, og vri. Og vipps, sa han ute. Der er stein ute. Så. Når du kjente på maven min, fant du ut at den var moden da? For den er jo ganske... Jeg fant ut at den var helt klar, liksom. Den var ganske moden og klar. Så tar man en skje, og så gjør man sånn. Da har man liksom fått ut kjøttet. Voilà. Se der, vet du. Og så har vi litt chili, og litt habanero-saus fra egne habaneroer. Så, og de er veldig, veldig sterke, så man må ikke ta så mye av det. Og så har vi en litt sånn nordisk da, variant på dette her. Altså, vi har rett og slett litt lett rømme oppi den guacamolen, fordi at vi liker det. Og det brukte jeg i tomatsalsaen. Jeg smakte på den habaneroen, og da tok jeg det som ketchup. Og det er derfor jeg er litt tynn i håret, for å si det sånn. Den er jo inn i granskeren sinne. Og det er så gøy. Ja, så det må vi være litt forsiktige med. Nå blir det guacamole. Det går ikke om alle det. Nå skal vi lage en torsk ceviche. Da har vi en torskeloin her, det vil si torskefilet, sitron, lime, chilipepper, og så har vi sylta løk. Det er faktisk veldig lett. Det vi har gjort, det vi har kokt en laka med 3 deler vann,
to deler sukker og en del eddik. Og så har vi hatt litt rosépepper oppi. Her er det sylta reddik fra haven selvfølgelig. Og den er sylta på en litt annen måte. Den er sylta med 1-1-1. Altså en eddik, en sukker og en vann. Ja. Så det er liksom litt forskjellig. Det jeg skal gjøre nå, nå tar jeg alt dette opp i en påse. Det som skjer når jeg tar syre oppi, det er at den på en måte blir, den blir ikke kokt, den blir ikke stekt. Den er ikke så langt unna. Det er det vi gjør når vi spiser sushi, blant annet. Så har jeg sånn fin presse, vet du. Lime, grønn, sitron, gul. Sånn. Jeg har tatt en halv hver av det. Og så tar jeg litt lauk. I tynne skiver, den er skjært på mandolin. Det er ikke det som jeg spiller på, da, men det er skjære tynne skiver, ser du. Og så kommer den. Ja, jeg skulle ønske dere kunne smake på dette, for dette det. Men dere kan jo komme innom, da. Og etter ja, ikke kom i kveld, da, for nå skal vi ha litt rolig her. Og så tar jeg en klippe med det fine chili pulveret som jeg har laget. Og så litt salt. Og så litt salt. Det glemmer jeg. Det er jo salsa. Tok du den? Tok du den? Sånn. Så jeg litt sånn, masserer den påsen litt. Og litt olje. Har du tatt olje? Olje! Unnskyld. Du. Maskeråka fra Vintergata. Ja, den passer på. Sånn er det hele tiden. Det er sånn jeg har hele tiden, da. Passa på. Nå har jeg søkt om permisjon, ja, når jeg skal ut og hente posten. Sånn. Nå ligger det her, og så marinerer det. Og det her kan du jo gjøre dagen før. Men jeg har erfart det at det ikke for mye, ikke for lite. Så hvis det kan bli for mye, men nå tror jeg det blir passe. Ja, så legger jeg den i kula. En liten sånn knute, bare for å passe at jeg får ut fingrene. De skal jeg bruke til å spille med. Nå skal jeg lage verdens enkleste dessert. Men når du får en sånn i handen, så tenker du liksom, hvordan skal jeg skrelle den? Dette er veldig enkelt. Hvis du har en sånn som det, jeg vet ikke hva den kan brukes til ellers, men altså, den er jo litt sånn flat, sånn. Så er den sånn. Så setter jeg den oppe her. Så skjærer jeg ned. Det som skjer da, det er at jeg får ut det beinet som er i midten. Her er det egentlig bare bein. Så er det litt rann da, men det kan vi kose oss med når vi. Det er akkurat bein da. Kanskje stein. Nei, det heter vel stein da. Men skjønner du mener. Så gjør jeg sånn. Lager noen sånne strimler. Og så, da må jeg ha en liten kniv, jeg må godt legge den ned på, og så. Du er så bakvendt, Ersling. Ja, så også venter jeg. Venstre hent, liksom. Sånn. Ja. Så tar jeg og skjærer opp dette, blander det med salt og chilipulver og lime. That's it. Har vi laget tortillas? Tobias? Tortillas. Tortillas, ja. Ja, det er maismel, og så er det litt smør, og så er det litt vann, og så er det litt salt. Og så har du kjevlet det. Så har jeg, ja, formet kuler, og så har jeg, se her. Nei, så moro. Kjevlet de ut. Se her. Hæ? Så skal de steke et minutt på hver side. Da blir det tortillalefser, sånn som man kjøper i butikken. Men så sjukt enkelt å lage selv. Ja. Det var mel, maismel,
Og det er glutenfritt, så alle som er glutenfrie kan spise dette. Og det er jo noe vi må ta hensyn til her i huset. Ja, det er jo det. Og så er det smør, og så er det bitte litt salt, og så er det bitte litt vann. Ja. Og så lager man en deig. Men det er ikke noe øl oppi? Det er ikke noe øl oppi. Neida, neida. For det står her. Ja da. Jo, ja. Så her har jeg bitt kjøttdeigen, og da er det sånn at du skal legge hele kladden oppi, og la den stå og bli litt mør. Det har jeg lært. Og så skal vi ha det pulveret oppi. Så skal du ha i chilipulveret som vi lagde, eller ja. Taco-krydderet som vi lagde før tidligere i sendingen. Ja. Det skal vi ha oppi. Ja. Sammen med litt bønner og litt vann. Ja, da har vifta ikke blitt flotta. Det ula jo som stiv kuling her. Da har jeg tatt litt vann oppi. Nå har liksom, du ser at det nå begynner kjøttet å bli sånn på en taco-kjøtt. Og så har jeg tatt krydder oppi, og så har jeg bønner. Bang! Oppi med bønnene. Mm. Der er her. Det burde vært for blå i stedet. Ta spekk den siden da. Ja. Du er ikke her nå. Sila er ikke her. Hva er det Sila du sier? Sila du sier. Ja, det er noen vi kjenner det. Dette her blir altså veldig bra. Ja. Så har vi brukt det egne taco-krydder oppi da. Ikke sant? Oi, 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 oi. Vi har valgt en rødvin. Det vil si vi har ikke valgt, for vi har jo så flotte folk på Vinmonopolet i Sandefjord. Jeg nevner ikke navn, men jeg kjenner dem godt. Jeg har bestandig ønsket meg en vinkjeller, men hvorfor i all verden skal jeg ha det når vi har et sånt pool som vi har i Sandefjord? Han har valgt ut for oss en Petit. Den har lukt av mørk bær og blomst, smak av plomme, solbær og fiol. Smaker det fele her? Fiol, det er svensk. Og den fargen er tett lilla og egner seg til sterk mat. Dette blir spennende. Men vi har vel en annen her også, som vi har blitt foreslått. Det er ofte sånn at når man hadde drukket en flaske, så får man egentlig løst på en til. Den heter Svarteland. Det er en Pinotage fra 2019. Og den er fra? Larvik. Nei, den er fra sør fra Afrika. Og det er vel den her også. Nå du tenker også. Ja. Afrikansk vin. Afrikansk vin til meksikansk mat. Veldig god. Vi gleder oss. Vi gleder oss. Merker det at jeg skal plage dere med noe halsebrekkende pianomusikk hver gang. Men jeg har lyst til å si en ting. Dette flyglet her er jeg så glad i. Og det har jeg kjøpt hos Holte og Bakke i Oslo. Holte og Bakke, ikke snu oss omkring. Dei, tappetetten, uten datten, dei. Det er jo så bra. Så hvis dere skal kjøpe instrument, Holte og Bakke i Oslo. Den første låta jeg spilte i et eller annet danseband, som ikke var noe danseband, det var bare en gjeng med folk fra Framnes guttemusikkorps. Det var Bussen & Macho. Til slutt, så har vi bare lyst til å si, som man pleier å si på Åsted Norge på mandager, ta vare på hverandre.